Tusen tak og tusen tak for i går alle sammen. Det var en strålende dag, og det gjør sikkert flere enn meg veldig optimistisk med tanke på hva som nå skjer i Norsk helse- og omsorgstjeneste. Gratulerer også til alle landets sykepleiere. Det er en nasjonale eller det er en internasjonale sykepleierdagen i dag, så det er en stor dag. For mange år siden så var jeg sykehjemslege, og en dag så kom jeg inn på et rom hos en gammel dame som var 93 år gammel. Nydelig gammel dame med hvitt bølgete hår, og så sa hun til meg at vet du hva, inni meg så er jeg akkurat som jeg var 18 år, og jeg kjenner meg sånn fremdeles. Jeg har tenkt mye på det senere, og det meste jeg har lært senere bekrefter akkurat det den gamle damen fortalte meg. Identiteten din som 18-åring har stor betydning for hvordan du har det og hvordan du tar det hele livet igjennom. På sett og vis så starter alderdommen i ungdommen. Vi må interessere oss for begge disse to overgangsperiodene, sa helseministeren i går. Jeg tror det er helt sant, og jeg tror de henger sammen på mer enn en måte. I fjor så utga OECD en statistikk som viser blant annet at for de eldre over 67 år i Norge så er de sosiale ulikhetene knyttet til overlevelse og død større enn i mange andre land. Det er en arv som de gamle har med seg helt fra ungdommen. Vi snakker jo mest om eldre i disse dagene, og det skal også være mitt hovedfokus. Men for å kunne sikre god bistand til de som trenger det, så må vi også legge til rette for best mulig helse og best mulig arbeidsevne hos den kommende generasjonen. Det er disse som skal bære alderdommen vår. Som fremtidige yrkesaktive, som helsearbeidere, ungdomstiden kan gjøre en forskjell. Det er da vanene våre skapes, det er da vi legger mønstrene som gjør om vi får en god psykisk helse, om vi får en god fysisk helse, om vi mestrer, etablerer gode vaner, fullfører utdanning, kommer inn i arbeidslivet. På mange måter så har norsk ungdom aldri hatt det bedre enn nå. Dagens unge, de er veltilpassede, de er aktive, de har gjennomgående god fysisk og psykisk helse. Men forskjellene blant ungdom er ganske store. Inni er vi nok så like, vi har den samme genetiske disposisjonen, men ulike ungdommer og barn blir utsatt for ulike påkjenninger. Noen får vold og traumer, seksuelle overgrep, andre får lite støtte i hverdagen, og det preger hvordan man får det resten av livet. De med få ressurser rundt seg kommer stort sett dårligere ut på levekår og livskvalitet. De trives dårligere på skolen og i nærmiljøet, har et mer problematisk forhold til foreldrene sine, har vanskeligheter med å få venner, og er mer utsatt for mobbing. Og man får da også oftere andre typer plager med seg på veien. Både for unge og for de gamle så må vi være opptatt av å hindre utenforskap. Utenforskap som etableres i ungdommen har en tendens til å vare ved hele livet ut. I dag er det en av fem av våre unge som ikke fullfører videregående skole, og det er en av ti som ikke kommer inn i arbeidslivet på den vanlige måten. Dette gir helseutfordringer for resten av livet. Det påvirker arbeidsstyrken de neste 50 årene, og behovene for velferdstjenester resten av livet, også i alderdommen. Vi ser for eksempel en bekymringsfull utvikling i antall uføre unge mennesker. Det er viktig for oss som har ansvar i helse- og omsorgssektoren å se disse sammenhengene og gjøre en forskjell for å hindre frafallet og gjøre en forskjell for å hindre utenforskap både blant de unge og blant de eldre. Så hvordan ser utviklingstrekkene ut for de eldre? Den demografiske utviklingen er tydelig. Vi blir flere eldre. Men vi blir også friskere eldre.
Og det er verdt å merke seg at vi får en stor økning i antallet eldre med god helse. Vi må huske på at det er en ressurs som bare vokser og vokser. Det er gull verdt. Men vi ser også flere med sykdommer. Såkalt multimorbiditet øker. Og vi oppdager stadig flere sykdommer, og vi ser at flere overlever sykdommer som man tidligere døde av, og får senvirkninger, som for eksempel etter kreftsykdom. Vi kan tilby flere tjenester til flere, og gi behandling der vi ikke kunne tidligere. Kommunene må håndtere flere komplekse problemstillinger, og som det ble nevnt i går, så må fastlegene nå håndtere flere hjemmeboende eldre med flere sykdommer enn før. Behovene og etterspørselen øker, og vi merker det i betydelig grad allerede i dag. De nasjonale statistikkene, undersøkelsene, for eksempel kvalitetsindikatorer og forskningsundersøkelser, viser at vi er godt stilt i Norge. Gårsdagen viser også at vi er på god vei på utrolig mange og spennende områder. Vi har blant verdens mest kompetente helsetjenester, kompetente, trygge, gode helsearbeidere, som ivrer etter å bli bedre. I utviklingen av tjenester for de eldre, så er det fremfor alt riktig kompetanse som er avgjørende. Og vi anbefaler særlig at man forsterker den forebyggende innsatsen. Fysisk aktivitet, ernæring, hverdagsrehabilitering, munnhelse, hverdagsmestring, inkludering, avlastning for pårørende. Ved siden av at man unngår sykdom, bidrar det til at gruppen eldre som ressurs forsterkes. Så er det fagligheten i omsorgstjenestene. Styrke basiskompetansen hos sykepleiere, hos leger, ergoterapeuter, fysioterapeuter, helsefagarbeidere. Og vi må ha nye fag inn, folk som kan teknologi, som vi blir avhengig av på en måte, og må ta i bruk. Vi har fremdeles om lag 25% som er ufaglærte i tjenestene. De gjør en viktig innsats, men det er nødvendig at de også skal få mer kompetanse. Vi trenger spesialisthelsetjenesten. Vi trenger geriatrien, geriatrisk kompetanse, som kan bidra til bedre diagnostikk og riktig behandling, også i kommunene. Og som vi hørte i går, så må vi ha kunnskap om hvordan organene svikter, funksjonssvikt, kompenserende faktorer, effekt av legemidler, psykisk helse. Vi hører at mange fastleger er urolige for fastlegeordningen, at det er liten nyrekruttering, og at mange fastleger nærmer seg pensjonsalder. Her er det viktig at kommunene også ser mulighetene de har til å utvikle fastlegetilbudet i sin kommune, der det er behov. Det er fullt mulig å etablere flere hjemler, og man kan opprette også kommunale fastlegehjemler. Hvordan kan vi se hele pasienten? Det var mange i går som sa at vi skal spørre brukerne om hva som er viktig for dem. Når vi gjør det i nasjonale undersøkelser, eller oppsummerer for eksempel henvendelsene som kommer inn til pasient- og brukerombudene, så er det en ganske unison tilbakemelding. Pasient- og brukerombudet, eller ombudene, beskrev i fjor situasjonen som at det er betydelige belastninger for pasientene i de samhandlingsutfordringene som en fragmentert tjeneste fører med seg. Det er spesielt de som er syke over tid og har kompliserte lidelser som oftest opplever en fragmentert og usammenhengende tjeneste. Selv flinke og mange fagfolk som vi har, blir ikke nødvendigvis en suksess hvis den samlede innsatsen er ukoordinert. Sannheten er at det kan bli en katastrofe, til tross for gode intensjoner. Og vi vet at pasientsikkerheten svekkes ved mange ledd som må koordineres. Utfordringen er naturligvis enda større for oss, fordi at vi har to forvaltningsnivåer som ikke alltid er samkjørt i forhold til den enkelte. Hvorfor blir det sånn? Jo, vi blir jo stadig flere som tilbyr tjenester. Selv de som jobber bredt, blir mer spesialiserte, og flere yrkesgrupper blir involvert i pasientforløpene. Det skjer samtidig som vi forbedrer oss på fagene våre, men vi er kanskje 10 eller 30 ganger så mange som er involvert i et pasientforløp i dag
än vi var för en eller två generationer sedan. Så har vi ikke samtidig lært vad som skal til for att få til denne samhandlingen. Vi har i hvert fall ikke fullt og helt tatt det inn over oss. I kommunene så er man jo vant til å se helheten. Men også i kommunene ser vi mer spesialisering. I går så fikk vi noen gode eksempler på hvordan man likevel klarte å utvikle gode tilbud som var koordinerte. Samarbeid om mat ved Nygård sykehjem var et veldig godt eksempel på det. Og jeg vet ikke om de kjenner seg igjen i denne måten å jobbe på, men jeg tror det er med tavlemøter, ved å samles, diskutere de helt grunnleggende tingene, at man finner ut hva som er viktig å koordinere. Hvis vi klarer å få alle de gode helsearbeiderne til å jobbe sammen om hva som er viktig for deg som pasient, så kan dette bli gull. Økt brukermedvirkning betyr ikke bare å hente inn pasientens mening og ønsker, men også å ta med pasienten på råd og gi pasienten mer innflytelse over kliniske valg og hvordan tjenesten ytes og tilrettelegges. Et eksempel er ParkinsonNet, som er under pilotering i Norge i dag, som gir pasienter og pårørende en mye større mulighet til å selv styre hvordan tjenesten skal utvikles. Det bidrar til mestring, det bidrar til redusert behov for hjelp. Veldig effektivt for pasienten, effektivt for tjenesten. Dere er engasjerte fagfolk, og mange av dere er ledere i helse- og omsorgstjenesten. I går så fikk vi et forsterket budskap om at ledelse utgjør en kjempeforskjell når det gjelder kvalitet og pasientsikkerhet. Vi må gjøre alt vi kan for å understøtte den pasientnære ledelsen. Det er kanskje den aller viktigste bærebjelken vi har i ledelse av Norsk helse- og omsorgstjeneste. Vi så i går på Oppsalhjemmet, eller fra Oppsalhjemmet, som fikk pasientsikkerhetsprisen, at de jobber systematisk med å undersøke risikoen for den enkelte gjennom tavlemøter. De får reduksjoner i antall legemidler per pasient, de evaluerer, de setter i gang tiltak, de bruker forbedringsmetodikken. Et annet eksempel er de kommunene som har valgt å være pasientsikre kommuner. Tønsberg var først ut. Og de jobber systematisk, helhetlig, med pasientsikkerhet og forbedringsmetodikk på alle nivåer i kommunen. Som helsearbeider i 2017, så kan du ikke være førsteklasses uten å interessere deg for forbedring, og i hvordan du samspiller med andre for å bidra til gode pasientmøter og forløp. Hva er det du må engasjere deg i utover faget? Vel, det er systematikken i det å planlegge. Du må ha oversikt over din virksomhet, tilbudet til gruppen som du betjener, og hvordan dette virker. Du må ha evne til å gjennomføre det som dere bestemmer dere for i fellesskap. Ha muligheten til å evaluere og vurdere om det er ok eller ikke ok, og ta følgen av det, korrigere når det er behov. Det fører til resultater. Det ble vist i går en rekke eksempler på det. Realiteten er at det ofte gir kjemperesultater. Altså det er megaviktig. Det gir veldig store forskjeller om man velger å jobbe på denne måten eller ikke. Og jeg understreker dette at man er ikke en god fagperson i norsk helsetjeneste i dag uten at dette er en integrert del av måten man jobber på. Da kan vi få ned den uønskede og kanskje også ubevisste variasjonen, og vi kan ha et bevisst forhold til den. Nøkkelen ligger da i ledelse. Fra 1. januar i år så fikk vi en ny forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring som skal bidra til å gi den som har det overordnede ansvaret for virksomheten et godt verktøy for systematisk å jobbe godt med styring og ledelse og jobbe med de tingene som er viktige i virksomheten, det som er pasientnært. Det høres kanskje litt kjedelig ut med en forskrift. Det er sikkert ikke sånn at helsearbeidere flest jubler over nye forskrifter, men den er faktisk veldig bra. Og den understøtter veldig deg som har en lederfunksjon i å finne ut hva som er de viktige tingene å vektlegge i din virksomhet. Den beskriver hva du som leder må gjøre. Du må innhente kunnskap, du må ha oversikt, tall og statistikk,
vite noe om befolkningen som du skal betjene, finne ut hvilke grupper som vi bruker mest ressurser på, hvor kvalitetsvikten er størst, hvor det er viktig å sette inn tiltak. Det er mange ulike måter å få støtte i dette arbeidet på. Dette viser folkehelsebarometret fra Folkehelseinstituttet. Det kan gjøre det enklere for en kommune å komme i gang og planlegge godt. Et annet eksempel er samdata kommunene som helsedirektoratet gir ut, som gjør at man kan sammenligne og gjøre variasjonsanalyser i egen kommune i forhold til andre analyser. Se hvor er vi gode, hvor har vi noe å lære. Dette sammenligner Bergen og Oslo, egentlig er det de store byene, tror jeg, som er sammenlignet, og man kan gjøre ulike typer utvalg. Og da ta stilling til om den variasjonen som man ser er bra eller ikke så bra. Har det betydning for pasientene? Hvilke kommuner kommer best ut? Har man noe å lære? Er det avgjørende om man bygger ut mest sykehjem eller hjemmetjenester? Antagelig er det ikke så avgjørende om det er det ene eller det andre. Det avgjørende det er at man planlegger godt og at man bruker denne metoden som veldig mange av dere viste at vi etter hvert behersker så godt i går. Det er også andre hjelpemidler i kvalitetsarbeidet. Vi kan jobbe med tjenestedesign, velferdsteknologi og pasientsikkerhetsprogrammet. Her viser vi at vi også har veiviser i folkehelsearbeid, anbefalinger og retningslinjer, pakkeforløp som er en type tjenestedesign, altså å utvikle tjenester på en god måte i samarbeid med pasienter og i samarbeid med helsepersonellet. Avslutningsvis så vil jeg si at ved å utnytte kreativiteten og fagligheten til alle aktørene i samfunnet på en bedre måte, så tror jeg fremtiden for helse- og omsorgstjenestene til de eldre er lys. I perspektivmeldingen er det nok en gang bekreftet at humankapitalen er den viktigste verdien i det norske samfunnet. Arbeidsinnsatsen anslås å utgjøre ca. 75% av den norske formuen. Til sammenligning så utgjør oljen og gassen i bakken omkring 3%. Vi har blitt veldig gode på å forvalte oljeverdiene våre. Vi må bli minst like gode på å forvalte humankapitalen. Det er alt for store variasjoner i hvordan menneskene blir ivaretatt. Det starter i barne- og ungdomsårene, og det varer livet ut. Tjenestene kan bli gull. Hvis de er samordnet og koordinerte, og i tråd med det som er viktig for deg som pasient. I motsatt fall kan mye og ukoordinert innsats føre til svært dårlige løsninger, til tross for kompetente helsearbeidere. Vi trenger ledelse og planlegging, og pasientnær ledelse er det viktigst å styrke. Vi må bruke kunnskap som finnes om egen befolkning, og kunnskap om virksomme tiltak, og vi må legge planer. Målet det er jo da en trygg og god helse- og omsorgstjeneste også i alderdommen. Min oppfordring til dere, og jeg tror at dere er på en måte menigheten her, men vi må få det ut, det er å ta ansvar for kvalitet og pasientsikkerhet der du kan påvirke. Og det dreier seg om også å interessere seg for forskjellene. Se om de er akseptable, om det er noe som man må gjøre noe med. Og vi må planlegge både for barna og de unge, og vi må planlegge for de eldre. Takk for meg.